Kjære landsmøte, Siv, takk for en flott tale. Hanem, hvis noen disse Donald Duck, så bare si fra til meg, så skal jeg komme og ta dem. Kleppa, Magnhild Melteit Kleppa, var nylig ute og viftet med en milliard, og sa det var ubrukte midler fra 2010. Hun begrunnet de milliardene som var til overs med at det ikke kommet inn nok søknader, så de hadde altså en milliard til overs. Sammen stået var det i fjor. Det hadde også stått og sagt at det var flere hundre millioner, nesten en milliard, av ubrukte midler fra 2009. Da vi behandlet NTP og andre relaterte saker til vei, heriblant rassikring, så fikk vi beskjed om at vi får ikke mer enn de ca. 60-70 millioner til rassikring. Det var det vi fikk beskjed om. Så står hun altså ut og sier, Kleppa, at ubrukte midler har de for at der ikke er skissert eller levert inn flere søknader til prosjekt. Sånn går runddansen med vår samferdselsminister. I en øyeblikk så står hun og vifter med monopolpenger. I neste øyeblikk så avviser hun våre søknader på å få mer penger. For øvrig så var den samme samferdselsministeren som her for en kort tid tilbake var ute og sa at veien burde ikke bli bedre, for da kjører folk fortere. Det er samferdselsministeren. Men jeg vil også si at det her er ansiktet til sosialdemokratiet. Vei er vår viktigste sak, og især i Finnmark. Og i Finnmark så er vei en vinnersak. Jeg har vært ute i mange grisgrendte strøk, ute i distriktene, og snakket med folk. Og en av de største utfordringene de har der ute er infrastruktur. Her er nylig et lite strøk utenfor Alta der jeg kommer fra, hvor det eneste fiskemottaket vi hadde i Alta kommune gikk dukken. De hadde fått støtte og subsidie i lang, lang tid, og fått det flere ganger. Men de gikk dukken fordi infrastrukturen gikk ad undas. Det samme sier alle andre der ute også. De trenger vei, de trenger vei, de trenger infrastruktur. For det er med det de kan etablere næringer, det er med den måten de kan bo og leve der ute. Den samme plassen har vært stengt på grunn av ras 25 ganger i vinter. 25 ganger har de ikke kunnet kommet seg inn til lege, tannlege og så videre, på grunn av at rassikringen er for dårlig. Både i fylket og lokalt i Alta så ser vi den samme tendensen. Sosialdemokraterne som styrer, de prioriterer kultur og kutter ned på vei og infrastruktur. Når man da utfordrer dem og sier, hvorfor kutter dere ikke kultur? Nei, vi kan ikke kutte i kultur, for kulturskolen har vært en suksess. De bruker det altså som et suksesskriterie, men skole, nei, til og med der må de kutte. For Alta kommune, som er gått inn i nå i 2010, så er ROBEK-lista neste. Vi har et underskudd fra i fjor, pluss en reduksjon i budsjettet for 2011, som utgjør 60 millioner som må spares inn. Det er 5% av budsjettet. Kutter de med kultur? Nei. I stedet så har de valgt å satse videre på kultur. De har bygd badeland til over 200 millioner. De skal bygge en katedral til 120 millioner. Men vi må altså kutte både i vei og andre plasser. I budsjettet for 2010, eller for 2011, som vi behandlet i 2010, så tok opposisjonen og sa at vi må blant annet kutte i sentraladministrasjonen. Vi ble omtrent hudflettet, for det var en total mulighet. I år så må rådmannen kutte med 15 stykker. Det er den sørgelige konsekvensen. Og det er konsekvensene av den sosialdemokratiske politikken.